Gilmer? Ja, vet du det, har du ikke med samme å komme litt på trappen, så har du åpent ja. Helt til venstre, så har du ja. Gjennom taket, vet du, stektak og... Ja, det kan hende du får til fuller, vet du. Dårlig opp på bergevifta. På høyre siden så tror jeg det kanskje kan fungere litt dårlig, for der har du trekken imot også. Mm. Ja. Så du trekk hit over. Ja. Men jeg kan se om det går og passer i vifta der. Så ikke rive ned og rase ned ødelegg. Ja. Vi begynner oppover, så tar en runde på, skal vi se om vi blir fire. Fire lag, gjør ikke det, tror jeg. Åtte. Den på to, det blir cirka fire. Ja. Har du ikke hørt om lydløs? Nei, jeg hører ikke det. Jævlig bra. Men vi kjører en runde på hvert lag oppe. Vi tar to tenninger på hvert rom, og så er vi litt redd for at det kanskje pykka går litt for tidlig hvis det blir for mye opp. Men vi ser hva vi får til. Så går vi ned, og så tar vi rom for rom sånn som vi har brukt, og bare forflytter oss og fyrer opp og går inn og sånn. Søker litt ordentlig. Bruker vifta hele tiden utover, eller? Vi får se hvordan vi greier å styre det.
springer vel opp litt etter hvert og sånt, så men vi lar vifta stå hvis vi får til å bruke den der. Det gjør best. Så når vi først er i gang, da er vi i gang, og da er det bare å få noen til å stå klar hele tiden. Jeg tror ikke vi skal lene så lenge, egentlig. Det er egentlig bare å fleste det, ikke da? Tar du noe feltseng, eller noe bilde middag?